Hallo alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Helene Hemera. Og i dagens video så skal vi rett og slett lage en look med dette palettet her. Dette er Made It av Eveline Karlsen i samarbeid med Makeup Mecca. Og jeg har brukt det en del ganger, det må jeg ærlig talt si, så det er ikke en first impression, men det blir en god gammeldags tutorial slash review. Og det er lenge siden jeg har gjort en sånn ren sminkevideo på kanalen min. Det er selvfølgelig noe jeg har lyst til å gjøre mer av, så jeg håper dere liker det. Dette palettet ble jo lansert for to uker siden nå, og det ble jo utsolgt sånn. Men det kommer heldigvis inn igjen, så jeg håper at det ikke gjør noe at det kommer denne reviewen, selv om man ikke kan få tak i palettet med en gang. Jeg vet at det er litt frustrerende. Men det kommer i hvert fall inn igjen, og det er jo gode nyheter for oss alle. Det må jo selvfølgelig sies at jeg kjenner Eveline personlig, og jeg er superstolt av hun, så dette blir nok kanskje en litt inhabil review, om sant skal sies. Men hvis jeg liker denne paletten, så liker jeg denne paletten, uavhengig av om vi er venner eller ikke. Jeg ville bare si det der, for sånn at det ikke blir sånn. Du må like denne paletten siden dere er venner. Nei, jeg må ikke det, men hvis jeg liker den, så liker jeg den. Gjør det mening? Det kan fortelle dere at jeg ikke hadde laget en review på YouTube av denne her hvis jeg ikke likte paletten. Da hadde jeg bare unngått det. Jeg var på lanseringsfesten, og da var vi så heldige at vi fikk med oss dette produktet i goodiebaggen hjem. Så mitt er sponset. Jeg hadde kjøpt det uansett. Jeg kommer til å kjøpe det i julegave til noen i år, bare som det er sagt. Og da fikk jeg med denne her sminkevesken. Oppi der ligger det fire koster med alle har navnet til Eveline Karlsen og X Makeup Mecca på. Og jeg synes disse kostene her dekker ganske godt det man trenger i et basic øyeskyggekitt, etter min mening. En blending brush som er perfekt til å legge en overgangsfarge over hele lokket. En litt mindre kost, jeg vet ikke om dere er i fokus. En kost som er litt mindre, litt spissere. Jeg vil kalle dette en packing kost. At man kan pakke på skygget, eventuelt kanskje skjære ut en cut crease. Denne her liker jeg veldig godt til under øyet. Samme egentlig fasong som denne her. Men, og jeg har brukt denne, som dere ser. Samme egentlig fasong som denne her, bortsett fra at denne her er mindre og passer perfekt under øyet. Jeg liker at den er smal når du snur den, men så blir den litt bredere når du snur den tilbake. Ok, dette må jeg øve på. Og den siste kosten er en skrå eyeliner-kost, vil jeg si. En angled brush. Den er perfekt hvis du skal legge liner eller komme til godt inn i øynekroken. Denne her passer forresten også perfekt til å legge en liten highlight i kroken inne. Ja. I tillegg til sminkevesken og disse kostene, så får man selvfølgelig palettet. Det kommer med en sånn sleeve med noen superfine rosegull detaljer, og bakpå er det bilder av Eveline samt en liten tekst hun har skrevet. Og så har man paletten. Og det er superfint design, men jeg er jo en grisunge når det kommer til sminke. Så man må bare forberede seg på at paletten kan se ganske brukt ut etter kort tid. Jeg har ikke brukt den så mange ganger, og likevel har jeg klart å bare Så det er jo selvfølgelig en liten ulempe, men for så vidt verdt det, for den ser veldig fin ut. Da er den helt ny. Paletten har et speil på innsiden, noe som er et stort pluss, for det er veldig praktisk hvis du skal ta denne paletten med på reise, for eksempel. Og inni har du da fargene. Jeg har klart å fyre neglene mine ganske godt inn i enkelte av fargen her, sånn som den. Og da fikk jeg nesten hjerteinfarkt, så vær litt forsiktig. Jeg er så uforsiktig når det kommer til å sminke, det helt jævlig. På denne siden, disse to radene her, så er det litt kaldere farger, og på denne siden er det litt varmere farger. Jeg tror det var et introtilbud på hele kolleksjonen til 499 når det først ble sluppet. Og det synes jeg er en veldig god pris for dette palettet. Men da er det bare egentlig å hoppe inn i tutorial. Jeg har allerede gjort ferdig alt sminken, bortsett fra lepper og øyne. Når jeg skal switche mellom fargene, så tenkte jeg bare å bruke denne her. Makeup Brush Color Sweeper av Lyko. Jeg har faktisk ikke prøvd den før, så jeg tenkte bare prøve real quick. Oi! Har dere prøvd den sånn før? Yes, det tok faktisk vekk fargen det. Ok, hva heter det? Dette er sånn som skal, hvis du bare kjapt mellom farger i paletter, skal bare få av fargen, så uten noe vann eller noe eller sminkefjerner, så bare gjør du sånn. Så er den good to go. Jeg kan legge en lenke til denne her i beskrivelsen under. Og så skal jeg bare ta håret mitt litt vekk fra fjeset. It's a look.
Så den looken jeg skal gjøre i dag er egentlig bare å lage en hverdagslook med de fargene som appellerer til meg. Og så ser vi hvordan det går. Jeg vet ikke hvor godt syn dere har, men denne neglen knakk i går, så jeg måtte lime med superlim. Dere får ha meg unnskyldt. Jeg har allerede tatt concealer på øyelokkene, og pudret det med Translucent Setting Powder. Det gjør jeg alltid, så det er liksom standard for meg. Med mindre jeg gjør Instagram-videoer, da bruker jeg Anastasia Beverly Hills Eyeshadow Primer. Men til hverdags på meg selv, så bruker jeg concealer, fordi det er kjapt og enkelt å sette det med settingpudder før jeg går inn med skyggene. Da begynner jeg rett og slett med å gå inn i Do It, bare for å lage en liten base. Og da går jeg inn med den store børsten her, som heter Big Blending. Og det som jeg vil si, som dere kanskje ser, er at denne her skyggen er veldig pigmentert. Da går jeg bare inn med denne skyggen for å på en måte jevne ut fargene jeg har på øyelokket, selv om det egentlig er ganske jevnt fra før med tanke på at jeg har concealer og setting på det. Jeg liker i utgangspunktet ganske nøytrale til kalde bruntoner når jeg skal sminke meg til vanlig. Jeg begynner med å gå inn med denne fargen her. Den heter Love It. Og så tror jeg kanskje vi skal prøve oss på Smudge It og Blend It og kanskje Made It etterpå, eller Rock It. Vi får se. Og da går jeg også inn med den store her, som heter Big Blending, og så går vi bare inn i denne her. Dette er den skyggen jeg har brukt mest når jeg har prøvd dette. Jeg har ikke prøvd dette på lettet super mye. Jeg har prøvd det kanskje 3-4 ganger da. Sånn overall så må jeg si at jeg liker fargekombinasjonen her veldig godt, og jeg elsker at det er en lys shimmer skygge som man kan bruke til highlighting. At det er en lys basefarge, det synes jeg er superviktig. Og så synes jeg det er veldig interessant at det er ikke en køl svart farge, men en litt sånn blå, mørkeblå kanskje, mørkegrå, mørkeblå farge. Og så elsker jeg at disse to fargene er en litt varmere mørkbrun og en kaldere mørkbrun, altså, yes. Så da begynner vi altså med å gå inn i Love It, og så legger jeg bare den over hele globallinjen egentlig. Jeg synes denne skyggen blender veldig bra. Det blir liksom jevnt. Ikke noe patchy. Og så skal jeg gå inn med den samme fargen med detail-kosten under øyet. Og med den detail-kosten så prøver jeg å connecte under øyet opp mot en sånn, ja, det blir vel på en måte en liten V. At det blir en V ut sånn. Så skal jeg gjøre det samme på det andre øyet. Og med denne kosten så pakker jeg bare skyggen på i første omgang. Jeg driver ikke og sveiper sånn kjempe mye. Lite grann kanskje, men det er mest bare for å få det godt opp under øyet. Og for å få et jevnt dekk. Hvis man glemmer å teppe av kosten, så kan det være man får litt nedfall. Og da tar jeg bare en kost med løspudder på, og så sveiper jeg det lett vekk. Og da pleier det alltid å forsvinne. I tillegg når du har basen på fra før, så anbefaler jeg å sette et ekstra lag med løspudder under øynene før du begynner. Da er det lettere å bare sveipe alt som eventuelt har drysset vekk. Og så går jeg inn med Smudge It på Big Blending-kosten. Og prøv å holde det ganske tett i globallinjen. Ikke dra det for langt opp. Denne her skyggen også blander helt sykt fint. Ikke noe problem. Det eneste som er med disse skyggene som jeg merker er at det er en del bryss. Det plager ikke meg så veldig, for jeg vet hvordan jeg skal håndtere det. Men bare sørg for at du banker kosten litt, sånn at den ikke har så veldig mye overskuddsprodukt på seg. Fordi da unngår du at mest faller ned. Altså, det blender som en drøm. Jeg fikk et nytt forhold til Makeup Mecca etter å være med på Glow Up. Jeg har jo ikke brukt Makeup Mecca noe særlig. Jeg har prøvd kanskje to produkter derfra og ikke vært så fornøyd. Så derfor har jeg bare avskrevet hele merket egentlig. Men etter Glow Up så fikk vi en koffert med sminke som, og det var egentlig det eneste vi hadde å bruke. Så da fikk jeg virkelig testet produktene, ikke bare på meg selv, men på andre personer og i forskjellige settinger. Så da fikk jeg rett og slett øynene opp for at det er veldig mye bra. Jeg har jo selvfølgelig masse forskjellige sminkekoster fra Anastasia, fra Morphe, fra NYX. Men etter jeg kom hjem fra Glow Up, så har jeg brukt mye av Makeup Mecca sine koster.
Og disse her er veldig gode. Så tar jeg litt av smudget under øyet også. Bare helt inn til vipperoten for å gjøre det litt mer intens. Det liker jeg så godt med den kosten, man kommer liksom skikkelig godt til i kriker og kroker. Jeg har ikke lyst til å gå så veldig mye mørkere enn dette her til denne looken på øynskyggen. Men jeg skal gå inn med en av skimmerfargene på øyelokket, og så skal jeg gjøre en liner med øynskyggen, er planen. Så da tenkte jeg å gå inn med Worth It, for den matcher litt sånn fargepaletten vi har her. Og jeg tror jeg bare skal bruke fingrene mine rett og slett. Det er litt grisete å gå inn med fingeren, så jeg går heller inn med denne her detaljekosten her. 211 heter den, den er bare ordinær makeup maker. Den fikk vi hit vårt. Og så ser vi hvordan det går. Å Gud, nei, det drysser så mye! Faen! Det var sånn med starten. Denne skyggen er veldig pigmentert, men den drysser også veldig. Så hvis du skal bruke denne skyggen, anbefaler jeg deg nesten å gjøre det før du setter basen. For nå bruker jeg veldig mye tid på å rydde opp. Så tror jeg også for å toppe det, at jeg skal gå inn med litt av Nailed It også. Bare for å gjøre det litt lysere. Jeg foretrekker at lokket er så lyst som mulig. For da ser det ut som man har større øyne, i hvert fall på meg. Sånn. Og så skal jeg gjøre det samme på andre lokket. Og så skal vi gå inn med denne angled brushen her i Rock It, som er en veldig kald brun farge, og lage en liner. Og da bare presser jeg egentlig produktet inn. For at det skal bli så pigmentert som mulig. Når jeg lager liner med øyenskygge, så er jeg ikke så opptatt av at det skal være så presist som mulig, fordi at det er veldig enkelt å bare smoke den litt ut. Det blir en mye mer dus og naturlig liner sammenlignet med når man for eksempel bruker en liquid liner. Da blir det en veldig skarp linje, men nå blir det mer sånn litt blendet inn i de andre skyggene. Og så skal jeg jo inn med litt av Rock It, bare også under. Bare helt ute i den ytre øyekroken her. Og så vil jeg gå inn med Ready For It, den mørkeste fargen, helt langs vipperoten, bare for å gjøre den lineren, eller lineren, det er jo en liner, så mørk som mulig. Og så skal jeg bare prøve å få vekk det som har falt ned. Når du gjør dette her, så pass på at du har pudder på kosten fra før, bare litt sånn ekstra, sånn at du ikke kommer an i det som har falt ned direkte og bare gnir det inn. Og i tillegg bruker jeg en veldig lett hånd. Nå tar jeg bare denne her inn i denne her igjen, for å få vekk eventuelle rester. Og så går vi inn i Nailed It igjen, som er denne lyse skimmerfargen. Og så skal vi highlight inn i øyekroken og på brynsbeinet. Denne her skyggen er så fin, og superpigmentert. Sånn, da er egentlig øynskyggen ferdig. Jeg skal bare ta på meg noe mascara, øyevipper, og jeg skal også gå inn med en lys eyeliner på våtkanten for å få inntrykk av større øyne. Dette her er NYX Professional Makeup 4 Whites i fargen Honeydew. Denne her eyelineren har et skjær av grønt i seg, men det er såpass lyst at man ser det egentlig ikke. Jeg skal gå inn med denne maskaren fra Maybelline. Grunnen til at jeg har brukt den en del i det siste er fordi at jeg er så lei av å føle at jeg alltid har maskarerester på øyevippene når jeg har fjernet sminken, at det liksom aldri går vekk. Det opplevde jeg spesielt med den NYX On The Rise maskaren. Den var veldig god, men jeg følte at den satt så godt. Jeg tror kanskje den var vannfast, men den bare satt så godt at jeg bare... Jeg ville bare ha den av. Denne her er sånn som går vekk i vann, sånn du bare typ drar av. Veldig spesiell teknologi. Jeg bruker jo så mye falske øyevipper uansett, at for meg er det ikke mest at liksom
Den forvandler vippene til noen fantastiske lange vipper. Jeg vil bare gjøre de svart under de falske øyevippene, så de blender fint. Så skal jeg gå inn med disse øyevippene her. Disse er nye, og det er fra Norvina-kolleksjonen til Anastasia Beverly Hills. Disse er syntetiske, og det er veldig bra, for det betyr at de er vegansk. Og dette er da Steel So Hollywood. De ser superdramatisk ut, som jeg her får. For noen vipper. Sånn, og så skal jeg ta på meg mascara på vippene under. Og så skal jeg gå inn med en lip liner. Dette her er Nice & Spicy fra MAC. Jeg skal toppe lip lineren med litt av denne her. Dette er en liquid lipstick fra Makeup Mecca, som heter Rude Lips, eller det er liksom kolleksjonen. Og dette er i fargen Doll. Dette er en dupe for Huda Beauty sin liquid lipstick, som er min favorittformula. Veldig tynt flytende, matt liquid lipstick, som gjør at det ikke er så ubehagelig og tørkende å ha på. Så jeg skal bare gå over lite grann her, for å gjøre det litt mer matt. I tillegg skal jeg gå inn med highlighter, for jeg har ikke tatt på meg enda, og da bruker jeg bare denne her fra Makeup Mecca. Dette er Illuminate Me Baked Highlighter. Denne brukte jeg på så mange av de jeg sminket i Glow Up, og den er veldig, veldig fin. Bakte highlightere blir helt amazing på huden. Oh my god. Og da var looken rett og slett ferdig. Superfin look, synes jeg. Dette er noe jeg kunne gått med hver dag. To be honest. For å oppsummere det jeg synes om paletten, jeg synes den er superfin. Den er veldig pigmentert, lett å blende. Minuset er at det er litt grisete å bruke, for det er veldig mye kickback. Altså når du tar kosten ned i, så kommer det opp mye ekstra produkt som da enten faller utover de andre fargene, eller ned på arbeidsflaten din. Det gjelder også når du skal påføre produktet, så faller det mye dryss ned. Men det er ikke et stort problem for meg. I verste fall så er det bare å gjøre øynene først, og så tørke av det som eventuelt har falt ned. Bare være litt forsiktig når man bruker det. Jeg synes Evelina har gjort en kjempegod jobb med å sette sammen disse fargene, og formulaen er veldig, veldig god. Så jeg anbefaler dere, hvis dere har vurdert, kjøpe den og prøve den. Dette her er absolutt et samarbeid jeg er stolt over å støtte. Jeg synes at det er dritbra jobbet av Evelina, og jeg tror at hvis du kjøper denne paletten, så kommer du til å få mye glede av det. Og jeg vet hvertfall at jeg kommer til å gi det julegave til mange i år. Hvis jeg klarer å få tak i det da, det spørs jo om det blir utsolgt igjen med en gang det kommer inn. Vi får se, vi får krysse fingrene. Det oppsummerte egentlig denne videoen her, og håper du likte den. Og hvis du gjorde det, så må du gjerne gi en tommel opp. Abonner gjerne på kanalen min hvis du vil se flere sånne her videoer i fremtiden. Og så håper jeg at du får en nydelig dag videre.